We be doing all night. Ikke ta på håret mitt. Jeg heter Martinus. Jeg heter Markus. Og dette er vår historie. Ok, Stian, hva skal vi gjøre nå? Nå skal jeg ta med meg Max og Martinus-boken min. Stille meg i kø. Håper at jeg er en av de heldige som får en autograf i boken min. Det tror jeg ikke. Ha det bra. Hei! Sorry, nei. Nei, det går bare ikke. Det går bare ikke. Det er sånn skikkelig bollebilde her. Se det bolletrynet der. Se. Er ikke det der bolletrynet? Eller bollefjes? Det er jo litt spesielt at vi har skrevet en felles selvbiografi når vi bare er 14 år gammel. Vi må jo komme med en oppfølger snart, fordi siden vi slapp ut boka, har det skjedd utrolig mye. Hey guys, and welcome back to another vlog. Today we are in Sweden, as you can see. Yeah. This was just awkward. Ok, nå skal vi til Skavlan. Hei, Markus. Hyggelig. Velkommen. Det er en Fredrik. Så hyggelig. Herregud, du er kramer, er du ikke det? Hei. Jeg vet du er kramer, jeg er også kramer. Jeg har vært alltid her. Det er bra. Hei. Du, fantastisk hadde jeg. Herregud, så gøy at vi har fått dette her. Det er veldig gøy. Det er veldig koselig å være her. Da ses vi om litt. Jeg går og skifter bare litt. Jeg er litt fin i også. Hei. I det siste så har vi fått ganske så mye mer folk med oss på tur. Room service! Vi har en tour manager, Eirik. Og så har vi med Marte, som er pressansvarlig. Hun hjelper oss med hvordan vi er på intervjuer og alt som har med pressen å gjøre. Og så har vi David fra Sony Plateselskap. Og så har vi jo Atle Pettersen med oss, som hjelper oss med alt det musikalske. Pluss pappa da, han tar i resten. Nei, ingen. Ja, det er greit, det er greit. Men du, pappa, nå må jeg stå helt ro. Jeg har ikke peiling på hvor mange intervjuer vi har hatt nå, men Skavlan er et veldig voksent program. Det er ikke så mange på vår alder som ser på det. Så vi måtte jo oppføre oss litt mer voksent, da, på en måte. Så vi øvde oss litt på hvordan vi sa. Kom inn her. Der skal rumpa være. Nå skal du ha buksa inn i ryggen. Du må tenke litt på å holde skulderen dine bakover. Så ikke du. Ikke sånn Du sitter veldig fint. Det er veldig bra med beina sånn i kors. Skavlan var kanskje litt sånn mer utfordrende å bli intervjuet, fordi man skulle også være litt mer voksen. Det blir jo litt for dumt å gjøre sånn her, sånn her. Jeg vet det. Og så bare sånn her, sånn her. Sånn. Martin, se de har tø her for at man ikke skal snurre på det. Ikke begynne å snurre. Det er typisk. Ja, jeg vet det. Ikke begynne å snurre. For hvis man først begynner å snurre, det er over. Jeg har litt sånn tidspanikk. Når er det vi skal på? Ja, vi skal jo på med en skårhøstid eller sånn. Kom, nå må vi skifte. Kjem du rett bortover, Martinus. Skynd oss inn der. Shit, jeg skal sitte på. Kom igjen. Jeg skal være voksen. Så bare husk, ikke sant, hvordan vi sitter, og vi følger med når de andre prater. Er du nervøs? Ja. Aldri vær nervøs, det er jo det dummeste du kan være. Det høres litt rart, men vi ser jo ikke egentlig, så ser vi ikke sånn skikkelig mye på Skavlan. Men vi merker jo at pappa var litt mer sånn nervøs enn det vi var. Han bruker jo å se på det, så det var veldig viktig for han at det skulle bli bra. Pust. Ok, gutta. Lykke til. Takk. Det går kjempebra. Yes. Du, nå... Det går fint. Det er du som er nervøs her. Nei, ja. Det er pappa som er nervøs her. Hei. Fra Oslo, København, Helsinki og nå Stockholm. Her er Markus og Martinus. Det var faktisk ganske så
mye trykk når vi kom inn dit, fordi det var noen fansjenter som var der, vet du. Som de har tatt inn, fordi det var mange som sto utenfor og sånn, så de har tatt inn i studio. Det var ganske mye hyling der, det var veldig, veldig gøy. Ja, det ble en stemning jeg ikke alltid har her. Det er en helt... Dere skal mye av æren for det. Hvordan er det nå, for dere har også vært på en rundreise nå i Norden. Hvordan er det for dere å bare gå ut på gaten, ut på byen her i Stockholm eller i Oslo? Eller? Det blir jo bilde, det blir det. Det blir selfies, liksom? Ja, ja. Selfies. Det er jo veldig koselig, da. Veldig hyggelig at de spør. Det det. Men hender det at det kan bli litt mye også? Eller? Som regel så går det fint, da. Det gjør jo det. Det er godt nok. Det ordner seg. Det gjør det. Men heldigvis gikk det veldig fint, da. Det ble veldig bra. Pappa ble jo veldig stolt av oss, så det var veldig, veldig fint. Markus og Martinus, takk for at dere er her. Nå begynner isten å kikke inn, så vi må forte oss. Ok. Ok. Så går vi, så går dere tett da. På venstre siden din. Ja. Hallo! Hallo! Ja! Det er et mye større opplegg rundt oss enn det det var før. Vi har to vakter som passer på oss ganske ofte, som går liksom nesten hvor som helst. What's up? Got my jack in a paper cup. That empty glass don't mean much. It's better with a big old fill it up. My girl hot, she drank the wine that's on the rocks. That baby please, that bottle pop. Took two shots and got to rockin' on. I det vi kommer oppstemt på her, så blir vi synlige på de utenfor. Kan du glede om det? Men de vaktene er veldig, veldig snille og kule. Kenneth, går det bra med det? Du, det er veldig fint. Nå er jeg ferdig med det jeg skal gjøre. Uten den var der. Kenneth er jo sikkerhetssjefen vår. Jobben hans er å passe på oss, og det er ikke så lett. Han tar ofte en bil eller buss før oss for å sjekke om hotellet er alt bra og alt sånt der, ja. Vi vet at folk kommer til å løpe i gangene. Og for meg er det bedre til hotellister enn at det er utenifra gjester. Har du nøkkelkort? Ja, og du, hvilken nummer bor du på? Sånn med en gang, så drar jeg til det her, fordi at det var ikke langt ned til gaten. Da blir folk stående, barn og stående henger på ute her, og det er gaterett og trafikk, så det ønsker jeg ikke det egentlig. Sånn forløpig så ser det ut som vi kjører hovedinngang. Det står en god del jenter her, men guttene liker å spille lek med ball. Har man et sted man kan holde på litt med ball? Vaktene våre, de må jo følge etter oss. Så hver gang vi spiller fotball, må jo vaktene også være med å spille fotball, fordi de har jo egentlig ikke noe annet å gjøre. Ja, det var det. Kom på antallet. Filmer du? Jeg tok tunnel på den. Bare gjør det selv, pappa. Jeg filmer bare. Drømmen min er å dra rundt med Together Talk, som vi skal nå, da.
Vi gleder oss helt sjukt, og vi vet ikke hva vi skal si. Men Emma, hva er det du gleder deg mest til? Ingenting! For da skal jeg vise dere. Dette her er sånn som kalles arbeidstegningen. Her er hovedscenen, liksom. Mm. Så går det en catwalk ut sånn, og så er det en catwalk på tvers der ute. Mm. Ok, greit, folket. Så nå skal vi på dansetrening, og så skal vi prate med litt med Atle og manus og sånn. Det blir veldig gøy. Før selve showet er det veldig mye øving. Da skal vi begynne dagens prøver. På et så stort show så er det veldig mye som må klaffe. Ja, og neste låt er med Samantha J. Vi kan jo ikke bare gå rundt på scenen og synge. Og ikke vandre omkring, ok? Litt sånn konsekvente på hva som er den siste setningen. Ja, og en av de er Samantha J. Hva slags låt er neste låt? Hvilken låt neste? Det skal du kunne deg selv nå. Jeg merker at vi tapper litt konsentrasjon. Selv om du er sliten, så må du holde deg oppe hele tiden. Alt sammen må være perfekt. Det var jo slitsomt, men det var jo også gøy at vi ble så mye bedre. Vi har jobbet ganske mange uker for dette, og det her har vi gledet oss veldig mye til, og jeg tror det blir fantastisk. Det blir så kult. Det er så rart å tenke at vi skal ha konsert her. Hva har du... Nei, pappa, ikke ta bort kamera. Hva synes du om dette akkurat nå? Hva føler du? Akkurat nå så kan jeg ikke snakke. Men jeg tror vi skal gå inn. Det er veldig kult da, ikke sant? Ja, det er fantastisk. Oslo Spektrum. Vår helt egen utsolgt konsert. Det er rart. Kan vi være så snill gå på scenen? Stor. Ser det ok ut? Det er jo veldig mye rundt oss som har også klaff. Det er jo pyro, flamme, dansere, band, kamera, teknikk. Det er liksom så mye. Jeg vet ikke alt til meg selv, og det er mitt show. Konserter i Spektrum. Mm. Ja, men det var utrolig gøy. Selv om jeg var veldig kvalm på andre showet, men liksom publikummet var så bra at de fikk liksom energi til meg. Som jeg kunne gjøre alt jeg kunne, fordi de var veldig bra. Og dette tror jeg er en av de beste konsertene jeg har hatt i Norge. Fantastisk konsert var det. Det er lov å være sliten. Det er lov å være sliten, ja. Hallo! Takk for scenen! Er du med? Ja. Når vi drar på tur, så er det som å ha med et sirkus, for vi har så mye med oss. Camilla, Brage, Julia. Og det har blitt på en måte mer profesjonelt. Let's go. Brown paper, what we're done for bag. We in here to get money. And it better be 100 bands, little man.
Martinus, og da gjør vi klart en test. Kjør heit! Yes! Ni har lite kontakt med varandra men ja. Ni ska gå fram där, ikke sant? Ja, så du får försöka att gå på. Väldigt kul. Har sett på det lite förr. Vi måste förhålla oss till fler än det det var för. Men pappa är ju fortsatt den som vi liksom förhåller oss mest till. Han är den viktigaste. Det är väldigt fint att ha med pappa på tur då, för han hjälper oss med allt. Han är som en speciellt när vi är i andra land som är som en slags tolk då. Vi är inte akkurat de bästa till att förstå dansk då. Får vi finna på att date en dansk pige? Vad betyder det? Kan date en dansk? Ja. Ja. Är det något I savnar där hemma när jag reser så mycket? Är det något du är missing anything? Förstår. Ja, nej, jag förstår inte det. Vad lever I så? Vad sa du? Vad lever I? Og det gik ret godt til MGP, ikke? Hmm? Det gik ret godt. Kan I ikke spille i Jylland? Kan vi spille i Jylland? Nej, i Jylland er det, det er en anden del af Danmark. Ja. Om vi kan... Åh ja, åh. Hvem blev født først? Hæ? Det var han. Det var mig. Mm. Hey guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! Hey guys! Okay guys! Hey guys! Okay guys! Okay guys! Hallo alle! Hey guys. Hey guys. What's up guys and welcome back to. Yeah. Hi. Så nu ska pappa ordna håret mitt. Så när jag knipser nu kommer pappa till att försvinna sån. Och så kommer håret till mitt till att bli perfekt. 3 2 1. Där ja. Da tar vi og øver på talen, det dere skal si mellom låtene. Så da vi akkurat sunget ferdig Without You, og så, vær så god. Good evening, President Santos. Buenas noches, señor Presidente Santos. This is a really big honor for the both of us, and to you, honor President Santos. Det jo helt sjukt at to gutter fra Trofors, og vi kaller en tale til fredsprisvinneren, at vi fikk oppdre på selveste Nobel. Bra. Perfekt. Kjempebra. Hvor mange på vår alder får lov til å oppleve det vi gjør? They're twin brothers out with their second album. They have 140 million streams. This fall they're out with their second album, a TV series, a biography, and a full feature film. Please welcome Marcus and Martinez! Det så rart at vi har blitt så store på så kort tid. Det vi driver med nå helt fantastisk, og jeg håper at jeg kan gjøre det så lenge som mulig, fordi det her supergøy. Thank you.